Ale Framund tu máš. A? Pojď dispenc. Tu máš. No. Framund. Já tím, já tak já. Já mám Kevin, gå i duell i stedet for å snu ryggen til. Kom her, posisjon dere, gutta. Plukke. Se jeg stod. Kom litt ut. Jesus! På fot, på fot! Ikke kom over så langt, passet! Basen kan ikke komme helt over kastet her. Basen!
Emot! Emot!
Angrepet, gutta! Bra, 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 bra! Jeg kan tyde på at vi legger litt for høyt utgangspunktet, ettersom vi slår seg en gang. Ta din vei! Kom til oss! Takk til den ene, gutta! Veldig bra, gutta! Stor avstand, ja, gutta! Stor avstand, ja! Kom og sove! Kom og sove! Kjem en lag! Kjem en lag! Ja, der er det bra! Kom går, Buvik! Kom går! Bra nok, Evel! Kom rygg! Bra, da, gutta! Kjør etter! Ut! Kom igjen, gutta! Kom igjen, gutta! Kom igjen, gutta! Nei, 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 nei! Kom igjen, gutta! Kom igjen, gutta! Over oss! Er det tann med, Evel? Herlig, Markus, nesten gøy! Godi! Slutte! Bevegelig da, gutta! Ikke utom meg, ikke utom meg, ikke utom meg! Bra! Venstre, Even! Bra! Bra! Ja, det er bra ball, Joakim! Kom igjen, gutta! Lagt ut! Ja! Markus! Hvor langt går det?
Anders! Anders! Kör ut! Ja, kom igen! Få bort! Få bort! Kom igen! Här då! Orientera oss, gutta! Orientera oss, Nikolaj! Du har två! Hei, gutta! Hei! Jukke! Rata, ja! Orientera oss! Aua! Jag läste på socker I ett ringa. Ja, men. Markus in! Jo, vi har på andra bollen! Bra! Bra, Hanna! Bra, Hanna! Här, Evan! Thomas, här är han! Bra, Evan! In, in! Hej! Vet. Han står opp. 3.
Hei, hei, hei! Ja, dyst nå! Ta mot brygge! Trond! Vi gir din nå! Han er skjeng! Det er borte! Even! Bli med det, Even! Even! Nei! Anders, bytte! Å, dæven! Tore! Nå er sammen! Avstand, Jan! Det er mer, Anders! Det er Anders! Kjempe! Kjempe! Anders, varslet om oss! Kom oss over, gutta! Kom oss over! Ikke gi opp!
Ikke for høyt, ikke for høyt!
Mikael! Du har flere i boks, gutta! Ja, det bra, Thomas! Herlig, Thomas! Gutta, nå må vi følge hele veien! Kom fort! Venstre, sammen, sammen! Venstre, sammen!
maskinen, ass. Stäng opp der. To framover. Ja. Går til. Mamma, ta Thomas. Kom, ta da! Ok, vi organiserer. Kom an. Bra, du. Astre. Lenge. Kom lenger. Thank you.
Passe! Passe min! Bare gå! Bare gå, Adrian! Bare gå! Tamam, sana bebek! Ja, da ble det pause. Stillingen 1-2.